Av eller mot mannen, Magnus Devold. God kveld. Vi klar for en ny runde med quiz, og har naturligvis med oss to splitter nye deltakere. Velkommen til dere, Marna Haugen og Rune Rudberg. Tusen takk. Marna, i kveld er du norske influenseres talerør og ansikt utad. Har du forberedt deg godt? Ja. Ja, det er bra. Rune, i sangen din «Ut mot havet» synger du «I dine øyne kan jeg se et eneste svar». Hvordan tror du det vil gå med svarene dine her i kveld? Jeg bare ser på Marna, så får jeg svar. Skal jeg få fotmarsj lå, eller hva jeg skal gjøre her? Høres bra ut. Vi setter i gang! Riktige svar gir en mutter, og den første som får fem muttere har vunnet. Og første oppgave går til deg, Marna. Du har fem sekunder på å svare. Rams opp tre elektriske verktøy. Klokken starter nå. Drill, stikksag, slipmaskin. Ja, den er godkjent. Ta deg en mutter. Og Rune, du har nå fem sekunder på å svare. Rams opp tre materialer det er vanlig at en vegg kan bestå av. Klokken starter nå. Gips, tre, mur. Ja, det er helt riktig, Rune. Gips, tre og mur. Ta deg en mutter. Da er det 1-1. Vi går videre til neste spørsmål. Er det lov å stille? Er det for enkle spørsmål du stiller? Det er ikke min quiz, altså. Det er jo din quiz. Ta vel imot min assistent, Jon Almås. Ja. Det er veldig enkle spørsmål du stiller. Ja, for deg kanskje. For meg svært vanskelig. Ok. Ja. I denne oppgaven skal dere skrive ned svaret deres på en tavle. Gjerne med stor skrift. Dette, som min assistent Jon holder opp her, er en såkalt skrueuttrekker som kan brukes til å trekke ut større skruer som er knekt. Hva blir denne kalt på folkemunne? Jeg snakker om et dyr og en kroppsdel. Vær så god, skriv. Og deltakerne skriver. Er du klar, Marna? Ja. Ja. Hva har du svart? Jeg skal ha kubein. Kubein? Ja, det er et dyr og en kroppsdel. Ja. Hva har du skrevet, Rune? Du har skrevet... Grisepikk. Grisepikk. Og grisepikk, det er riktig svar. Nei, er det det? Det er riktig svar. Og nå tenker du kanskje, æsj, så tøysete, men dette er et uttrykk som er så vanlig at selv byggmakers hjemmesider opererer med det. Bra, Rune, du kan ta deg en mutter. Og da er stillingen 2-1. Og nå kan dere ta et godt grep om hammerne dere har fått utdelt. For som MC Hammer proklamerte i sin tid, it is hammer time. Jeg stiller et spørsmål, og så fort dere tror dere vet svaret, slå med hammeren. Men pass på, svarer dere feil nå, får motstanderen en mutter. Hva er det Jon Almås avdekker her? Jeg lurer på om jeg skal ta på vernebriller, jeg. Ja. Hva kan det være? Oi, der smeller det i verktøykassen til Marna. Det er avbitt at han... Det er riktig! Kødder du? Nei, det er riktig! Tang, knipetang, avbittertang. Kjær tang har mange nav. Marna, meget bra. Du får ta en ny mutter. Ja. Og det er 2-2. Og nå skal vi til en lydoppgave. Hva er det vi hører lyden av her? Det er jeg som skal lage lyden, altså. Det er du som skal lage lyden, Jon. Jeg har ikke begynt ennå. Selv lille Martin var raskere enn du her. Jeg har ikke begynt ennå. Oi! Igjen så smeller det lynraskt fra Marna. Det er spikerpistol. Spikerpistol. Håndverkerens tøffeste verktøy, sier du. Er det svaret ditt? Nei, det er stivte maskin. Nei. Det er riktig, Marna. Det er en spikerpistol. Du går opp i en 3-2-ledelse.
Og til neste oppgave så skal dere ta på dere bind for øynene og få kjenne på et redskap. Så vær så god, ta på dere sovemaskene. Veldig bra. Når jeg sier fra, så kan dere ta tak i det Jon har lagt på bordet foran dere. Så få tak i hammeren deres og slå så fort dere tror dere vet hva det er. Skal jeg vise det frem nå for kamera før jeg legger det på, eller? Jon, du kan jo vise seerne hva de skal få kjenne på. Mm. Da kan du gå og legge de på pultene. Dere får ikke ta på de før... Nei, jeg sier fra når dere kan ta på dem. De ligger rett ved siden av hånda di her, ja. Og rett mellom hendene dine her. Spørsmålet er, hva kalles redskapet dere har foran dere fra nå? Rune. Stanley-kniv. Eller tapetkniv. Du har svart Stanley-kniv eller tapetkniv. Nei. Har du noe forslag, Marna? Nei. Det er... Om det er vinkel eller etter denne, men... Ja, du er inne på det. Det er ikke Stanley-kniv, men det er også... Angrer du nå, Rune? Ja, han var ikke noe skarp. Nei, det hadde vært skummelt å legge en skarp kniv i hendene på blinde mennesker. Det er faktisk en smygvinkel. Så du har ikke helt rett, men du får likevel mutteren, siden Rune svarte feil. Så ta deg noen mutter. Har du aldri sett sånn før, Rune? Dette er en... Nei. Faktisk ikke. Dette er en smygvinkel, også kjent som sveivinkel. Den brukes for å overføre vinkler fra tegninger i en eksisterende vinkel til noe du jobber med. Det er en Stanley smygvinkel. Det er en Stanley smygvinkel. Du skal få en... Hadde vi hatt halve mutter i dette programmet, Rune, så hadde du fått en halv mutter. Ny oppgave. Hva er det Jon avdekker her? Altså 4-2. Dette kan være avgjørende. Litt raskere, Jon. Hva tenker du dramaturgisk? Dramaturgisk, men også vi har et sendeskjema fra kanalen å forholde oss til. Rune. Det er en 32 eller noe sånt fastnøkkel. Ja. Det er, du har spikret svaret ditt der på fastnøkkel. Ja. Ja, for det er en fastnøkkel. Det er ikke en skiftenøkkel, men en fastnøkkel. Man kan nemlig ikke skifte eller endre dimensjon på en fastnøkkel. Så dette er utrolig imponerende, Rune. Ta deg en velfortjent mutter. Det er ikke 32, det er 38. Ok, ja, jeg vet. Fortsatt mutter. Bra, 4-3. Dette kunne jo ikke engang Stanley Kubrick skrevet mer spennende. Biler, fisker og leketøy. Ja. Disney har hatt stor suksess med å menneskeliggjøre det umenneskelige. Jeg skal nå prøve meg på samme oppskrift på et handy-relatert produkt. Den første til å gjette hva jeg beskjeler, den får en mutter. Jeg lages som oftest i aluminium og brukes både inne og ute. Jeg har en hengslet bakpart. Jeg har et sett av trinn festet til to langsgående bærere. Og navnet mitt begynner med et ord som beskriver et tøystykke beregnet for vinduer. Jeg brukes nok oftest til oppussing, eller når man skal skifte lyspærer i taket. Klar til bruk former jeg i profil en slags opp-ned-V. Å, du nærmer deg, eller der smeller det fra Marna. Gardinstang. Nei, det er ikke det det heter. Hva sa du? Gardinstang. Men jeg mente gardintrapp, for faen. Svaret er jo avgitt, Magnus. Det er din quiz. Hvorfor står du bare der? Vær quizmaster. Fordi jeg har en sidekick som kommer inn og avbryter. Å, sorry. Den mutteren er min. Du har svart gardinstang, Marna. Du kunne nesten ikke vært nærmere for riktig svar. Det er gardintrapp. Ja. Og Rune, du får din fjerde mutter. Vær så god. Takk. Og nå skal vi til selve finalen. Det er 4-4. Og nå skal dere lene dere tilbake en kort stund og lytte litt til vår alles kjære Erik Bye. Her synger han om et redskap
og hør nøye etter. Vær så god, Erik. Du har vel hørt om Sydenkall, der kokospalma står, så lang og slank at toppen opp i sjølve himmelen når. Der skulle vi ha vøri kall med tigersvansen vår. Der skulle vi ha vøri kall med tigersvansen vår. Ja, hva slags redskap, Rune? Tigersvans, det er noe man har bak på traktoren når man skal samle opp høy. Ja, jeg tror Erik Bye... Du tror ikke! Jeg vet. Nå kjente ikke jeg Erik Bye personlig. Men jeg er ganske sikker på at han ikke brukte tigersvansen bak på en traktor. Nei. Riktig svar er at tigersvansen er kallenavnet på en type tømmersag brukt før motorsagen gjorde sitt inntog. Og dessverre, Rune. Han får tilbake en mutter. Du skal få lov å sette den på, du. Ja, jeg skal sette den. Sett en mutter på Marnas mutterpinne. Gratulerer. Tusen takk til Hans Majestet Kongens Garde. Marna, du vinner Praktisk Infos verktøykasse, som du har hamret løs på i hele kveld. Og Rune, du skal selvfølgelig ikke gå tomhendt herfra. Du får med deg denne flotte mutteren. Gratulerer så mye. Tusen takk for innsatsen, og takk for at dere kom. Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Eller så kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery+. Ses der. Eller der. Eller her.